Anna Mose Buch Kapitel 18. Jethro, Moses Schwiegervater, Jerod. Jethro Presten in Midian, Moses Schwiegervater, fick höre alt, det Gud hatte gjort vor Moses und vor sitt Volk Israel, wo den Herren hatte führt Israel ut av Egypt. Da trug han, fick Jethro Moses Schwiegervater med sig Sippora, Moses Kone, som Moses før hatte sendt hjem, und hennes to sønner. Den ene hette Gersjom, for Moses hadde sagt, jeg blitt gjest i et fremmed land. Den andre hette Eliezer, for han hadde sagt, min fars Gud var min hjelp og fridde meg fra faraos verd. Jethro, Moses svigerfar, kom med hans sønner og hans kone. Han kom til de, til han i ørkenen, der hvor Moses hadde slått leir ved Guds berg, og han sendte bud til Moses og sa, jeg din svigerfar Jethro kommer til deg med din kone og hennes to sønner. Da gikk Moses sin svigerfar i møte, bøyde seg for han og kyssa han. De spurte hverandre hvordan det stod til, så gikk de inn i teltet. Moses fortalte sin svigerfar om alt det Herren hadde gjort med farao og med egypterne på Israels skyld, og om alle de vanskeligheter de hadde hatt på veien, og hvordan Herren hadde hjulpet det. Jethro ble glad over alt det gode Herren hadde gjort mot Israel, at han hadde befridd de egypternes hand. Og Jethro sa, lovet være Herren som frelste dere i egypternes hånd, og har faraos hand, han som fridde folket ut av egypternes hånd. Nå vet jeg at Herren større enn alle guder, for det har han bevist overfor de som behandler dette folket overmodig. Og Jethro, Moses, svigerfar, offra brennoffer og slaktoffer til Guds Aaron og alle, til Gud, Aaron og alle Israels eldste, kom og holdt måltid med Moses, svigerfar, på Guds åsyn. Neste dag satte Moses og skiftet med rett mellom folk. De sto omkring Moses fra morgen til kveld. Da Moses, svigerfar, så hvor mye han hadde å gjøre for folket, sa han. Hva er dette for et arbeid du legger på deg for folket? Hvorfor sitter du alene og drømmer mens folket står omkring deg fra morgen til kveld? Moses svarte da sin svigerfar. Folket kommer til meg for å søke råd og hjelp hos Gud. Når de har en sak, da kommer de til meg, og jeg skifter meg rett mellom de, og lærer de Guds bud og lover. Da sa Moses svigerfar til han. Det er ikke klokt at du gjør det her. Du må jo bli alt for trett, både du og dette folket som med deg, for dette arbeidet for tungt for deg. Du makter ikke å gjøre dette alene. Men hør på meg, jeg vil gi deg et råd, og Gud skal være med deg. Tre frem for Gud på folkets vegne, og legg sagene i deres frem for han. Forklar budene og lovene for dem, lær dem den veien de skal vandre, og den gjerningen de skal gjøre. Velg deg så utdyktige menn av hele folket, menn som frykter Gud, troverdige menn som hater urettferdig vinning. Sett de til å føre over de, noen over 1000, noen over 100, noen over 50 og noen over 10. De skal skifte rett mellom folket til enhver tid. Hver stor sak skal det komme til dem med, men hver liten sak skal de selv dømme i. Slik letter du bjørnen for deg selv, og de bærer den sammen med deg. Dersom du gjør dette, og Gud pålegger deg det, da skal du kunne holde ut. Da vil alt folket her kunne gå hjem i fred. Moses hørte på sin svigerfar og gjorde alt det han sa. Han valgte ut dyktige menn av hele Israel, og satte de til høvdinger over folket, noen til å føre over 1000, noen over 100, noen over 50 og noen over 10. De skiftet rett mellom folket til enhver tid. Hver vanskelig sak kom de til Moses med, men i hver liten sak dømte de selv. Så tok Moses avsked med sin svigerfar, og han dro hjem til sitt eget land. Amen.